Og nå begynner vi å se, ikke sant? Gildig årsak. Ja. Og det som hele poenget her, for det jeg tenker, og som dere også virker å være enige, det jo liksom å prøve også å se en rød tråd fra myndighetenes eller fra helsesektorens side. At allerede det å kanskje gjøre en litt annerledes handling, nemlig å ta en hjemmefødsel, virker nesten provoserende på dette helsesystemet da. Så vi var jo helt vanlige mennesker tidligere. Vi gjorde jo ingenting spesielt. Nei. Og til og med inne i oss og oppe i tankesett og sånn, vi hadde jo ingen formening om hvordan tilstandene som vi har etter hvert forstått at hvordan det henger sammen da. Ja. Etter at vi har hørt veldig mange historier fra veldig mange felter. Ja. Helt, altså, jeg skal bare si litt om, ikke sant, når vi tok hjemmefødsel, det klart, vi bodde på Veme utenfor Hønefoss, på et lite småbruk. Og vi var jo også litt sånn, jeg kan jo vel si at det tror jeg ikke bare det jeg sier, jeg har alltid vært litt outside-preg over meg. Og vi hadde 2CV, gul 2CV, det den der Citroën 2CV, ikke sant? Det var populært en periode kanskje på 70-tallet, jeg husker ikke når den var populær, men det var jo en sånn bil som maks kan kjøre i 80 km i timen, og sånn der tak som du river ned, og det jo som en sånn blikkboksaktig sak, og bare det å komme kjørende når vi flyttet inn hit var jo, jeg tror bøndene snudde seg litt, og vi ble jo egentlig sånn delvis venner med bøndene, men det klart litt sånn preg av annerledeshet var det jo, og når vi tok valget på det å ta hjemmefødsel, så det klart, det var ikke mange som skjønte det. Og det var jo litt, det ligger jo noe sånn såkalt uansvarlig i det, sånn i omgivelsene.